I Kristiania deltar Henriks søster Camilla i det høyere selskapsliv hos kjøpmann Herre, der Velhaven er huslærer. Så vekste de i frøyd og klikk, og Fritjof var den unge ikk. Men rosen ut i dalar grøna, hun hette Ingeborg den skjøna. Men rosen ut i dalar grøna, hun hette Ingeborg den skjøna. Der står en yngling innan kort, med eldig blick som ber och hoppar. Velkommen til byen! Vi trodde nesten ikke vi fikk se dem igjen. Nå skal dere få høre hvilke eventyrlige opplevelser jeg har hatt denne vidunderlige sommeren. Jeg har drukket det grønneste brevann ifra Gudbrandsdalens log. Jeg har gått igjennom Vågg og Lom og i Sogn. Der har jeg beskuet de høyeste tinder som finnes i hele Norge. Og så for jeg videre til Vestlandet. Og så tok jeg båten hele veien rundt kysten, og hvor enn jeg kom, ble jeg møtt med hjertelighet fra allmuen. Og jeg har kunnet starte sognebiblioteker overalt. Ja, fedrelandet fordrer innsiktsfulle borgere. Friheten krever tenkende. Ingen skal føle seg henkastet i en eller annen frydløs avkrok. Om man så sitter bortgjemt i en stue bak fjell og sne og øde myr. Ja, vi er bundet til Norges klipper med vårt legeme, men vår ånd, den er skapt til å fly rundt himmel og jord. Nei, nå må vi begynne dansen. Camilla, engasjer din bror. Jeg har virkelig ikke lyst til å danse med deg. Velkommen igjen, Henrik.